Hei, mitt navn Kristin Rom. Jeg psykiater ved Oslo Universitetssykehus. Våre pasienter opplever ofte et fragmentert system, og det kan være vanskelig å få til en god sammenheng mellom det som skjer i behandlingstimene og det som skjer i hverdagen. Vår idé som vi har lyst til å utvikle videre er et digitalt verktøy som skal hjelpe pasienten og behandleren til å samarbeide bedre om hva som er viktig for pasienten, og også la behandling kunne foregå mellom timene. Dette har vært utviklet i nær samarbeid med brukere av våre tjenester. For å kunne demonstrere hva vi mener har vi utviklet en prototype. Appen har tre hovedfunksjoner. Først er det god informasjon om symptomer og behandling. Videre er det mulighet til å registrere viktige aspekter ved din tilfriskningsprosess, som for eksempel søvn, medisiner, hjemmearbeid, fysisk helse, det som er viktig for deg. Og til sist ønsker vi mulighet for fleksibel kontakt med behandler via SMS, chat eller video. Foreløpige brukertester viser at dette har potensialet for å hjelpe pasienten til å føle seg mer i førersetet for egen behandling og tilfriskningsprosess. Videre mener vi også at dette har potensialet til å hjelpe behandlere til å bli mer fokuserte og dermed gi en bedre behandling.